Zafar Sabi, Jorgensen, freelance musiker, komponist, arrangør og musikklærer. Vi gleder oss til å høre. Hei, kjære venner. Velkommen. Og så, før vi starter, vi må si tusen takk for lys som fikser med lysen. Han heter Hans. Stor applaus til Hans. Christian Lidman, og så vi er uten dem, vi kan ikke gjøre noe. Stor applaus til dere. Yes, og så stor ære for oss at vi blir invitert av Asper Scheida for å spille her og for dere gjennom NAV Ishi. Nå skal jeg presentere litt om de to mine kollegaer. Mustafa Karim er fra Mesopotamia, fra Irak. Han har utdannet i musikk og spiller lut og synger. Og så, han bor på et mottak. Han bor i Risør. Han har bare i Norge 6-10 måneder. Stor applaus til Mustafa Karim. Fra Libanon, fra Syria, fra Irak. Velkommen. Og vi skal høre på Mustafa Karim.